Før han stopper seg, tar starten. Kenneth Hansen opp og kjøpt den der med Robin og Gitt der. Robin kan holde på den, men han kjøpt opp i sted. Alle ute med eller videre, bare gi en bil! Nei! Fire stykker! En gang bare som kom seg unna! Det skal bare fly som bilen bort til det, eller? Kent Hansen også, dette skulle ikke skje, men det skjedde. Og det som får kjøre nå, det Viggo Andersen og eneste Viggo Andersen. Viggo Andersen kjører og skjønner ingenting, og bare ser om noen kommer opp i konkurrenten av hvert fall, da får han i sengen der. Og han åpner 84 bak Kenten. Det blir jo sånn da, den første stingen er ikke riktig der på grunn av det. Vi har sett det før, hvis du junior var på dårlig, så kom den opp ned og borte med. Ja. Hils meg i fjol, kom den ta opp ned og borte med. Ja, vi får bare håpe på Kenneth og Robin sin skyld da, at dette her er reparerbart. Ja, for nå er det i hvert fall helt avhengig av å få til en sykdomgang som er litt litt. Vi gikk opp på 1.39.12, men vi kan ikke samle inn, for de andre ventet med andre av de på siste. Vi går sammen med alt. Vi kan komme på alt her og brennes på det, ja. Her kommer det. Ja, der var ikke stoppet seg veldig langt unna, og det var ikke samme runding, ja. Ja, det gikk jo helt på denne her. Men det er jo litt sånn publikum, ja, da. Det vil det, men... Oi, her på hjemmebane, altså. Sånn er det. God målgang nå i dette hittet, med 306, Niklas Nordkjøtt. Vi går inn på en 5-10-2-24-3. Så vi har en som vanlig spiller her, som kommer seg i mål da. Innleggsikker 17-10-2-24-8. Og vi skal ha Alexander Bredes, som også var med på bordet, og der borte på 19-10-2-24.